dog. Unless I'm a... And I among a pin of Domino grab by the pussy. Jeg er kommet hit i Skogfoss for å... Jeg har jo hørt at det har gått så langt ned med dere her de siste 20-30 år. Og som verdens frelse så må jeg selvfølgelig ta og få de små plassene opp på fot igjen. Derfor har jeg laget et konsept som jeg kaller for Make Skogfoss Great Again. Jeg er derfor deres nye redder, eller shaver, som vi sier på ordentlig språk. Og har kommet hit og skal da sørge for at vi får bygda opp på fot igjen. Først av alt så skal vi skal bygge et jern. Vi bygger et jern. Og jeg skal fortelle dere det. I'm gonna tell you that. Det skal ikke stoppe på Storskog. Nei, vi skal bygge et jære som går langs hele grensen, opp i Fredriksøysen. Vi skal ikke ha noen kriminelle russere over grensen. Ja, men hva med grensesamarbeidet da? What a stupid woman! You're fired! Og jeg skal fortelle dere det. Dette gjæret som skal gå opp til Fredriksøysen. The Russian gonna pay for it. Så tenker jeg på denne skogen vi har her. Det har ikke skjedd mye de siste årene. Litt... pistlete tilfeller og der. Men det skal bli slutt på det. Med en great saver som meg, så skal vi få det opp på fot igjen. Jeg tenker vi starter med juletreproduksjon. Ja, men du skal få jævlig god. Ja, men du skal slite. Og du har fire. I tell you this. Disse russene som har sendt smog over grensen bestandig, de skal betale for denne produksjonen. They're gonna pay for it. They're gonna pay for it all. Og siden vi amerikaner ikke liker fuglekrem, så tenker jeg at vi starter juletreproduksjon av sibirsk løk. Unnskyld, er det ikke egentlig sånn at den sibirske... Den sibirske lerka, den følger barna sin om høsten, egentlig. Er det ikke sånn, egentlig? Slik er det bagateller kan ikke ta hensyn til når vi skal plukke til det. What a man! You are fired! Når jeg nå er her på Skogfoss, så må jeg kunne handle mat selvfølgelig. Vi må ha mat. Og når jeg skal ha mine parties, så må jeg handle mat, så mine kokker kan kunne lage denne parten. Og dette er ingen spøk. It's not a joke. Vi skal starte Joker-butikken igjen. I tell you one thing, these Danielsons, they're gonna pay for it. Det er jo Gerrit sin butikk, da! Det er jo Gerrit sin butikk! What a stupid woman! Det er så kjent!
Men når vi har fått mat i disse partiene mine, så må vi ha en plass å ha det. Og da tenker jeg Pacific Taiga kan være en plass. Vi starter Pacific Taiga igjen. But this woman who is, denne kvinnen som driver dette, eier dette, hun må gå. Yes. What a nasty woman. Nasty. That's the hex. Det er unvarlig. Jeg beklager denne avbrytelse. Alle her i dag må ha eget våpen. Selvfølgelig må vi ha eget våpen. Klartis! Vi må kunne forsvare oss. Vi har masse lille dyr ute i skogen. Der er masse mus og ekorn og elg og rein. Og vi må forsvare oss. Ingen andre skal jakte i vår skog. Ingen andre skal jakte i vår skog. Og de skal heller ikke jakte på våre ryper. Yeah. Well, but I tell you, some of these ryper I did in her dog, de er blitt litt grann fatt enn ugly. Jeg tenkte at disse rypene må på kur. Så jeg tenker denne 28 dager kunne være en ting. Og kanskje vi får Kine og Lilla som kursen. Jeg ser jo når jeg ser utover salen her, så er det mange her også som kunne ha tenkt litt, trengt litt i denne skjeden, både rumper og lår og... Hvis ikke Kine kan fikse det, så får vi kalle inn min plastiske kirurg. Yes? This will be great. Ja, men hva med hvis ingen har lyst til å bli med på dette her da? Then I give a damn. I go home. Yes. Go home. Yes. I go home.